Takk til Blæsen. Vi kan gi de en ekstra applaus. Hjertelig velkommen til Torve. Og vi skal ha opp Gullet, som er maskotten til Sparebanken Sør. Og da tror jeg vi må ha litt hjelp av barna for å få Gullet opp. Så hvis dere kan være med og rope Gullet, kom opp! Gullet, kom opp! Gullet, kom opp! Gullet, kom opp! Og vi må passe på han ikke snubler. Det er ikke så lett å være en så hyggelig bamse og skal komme seg opp på denne scenen her. Men når Gullet nå har kommet seg opp, så skal rett og slett Gullet sammen med dere hjelpe oss i å telle ned til å tenne julekula her på torvet. Og det er jo for Kvadraturforeningen så er dette en stor dag. Vi holder på i over en uke med å få på plass all julebelysningen i gatene rundt om i byen. For det tar tid, og her er det mye jobb som skal gjøres. Og for å markere det så har vi rett og slett julekula her som vi har fått i gave av Sparebanken Sør. Så det er jo Gullet litt som har vært med å gi denne kula til byen. Så derfor så er det gøy at han kan være med og telle ned. Og når vi har tent julekula dere, da kommer Lund Kirkes musikalgruppe på scenen og skal synge julesanger for oss, og de skal også ha en danseoppvisning. Nå, Gullet, er du klar for å telle ned? Ja. Er dere barna klare? Er det noen voksne som er klare? Ja. Og det er sånn at jeg er så sabla dårlig til å telle ned for tid at jeg er nødt til å ha hjelp.
Så vi skal telle ned fra 10. Og hvis jeg snubler i noen av tallene, så må dere bare snakke enda høyere, sånn at gullet klarer å henge med. Og da må vi ha av lyskasterne også, sånn at vi får full effekt av når kula går på. Klarer vi det? Gullet, er du klar? Ja, veldig klar. Det er bra. Da venter vi. Da er den ene gått av. Og jeg må gjøre meg klar for å begynne på 10 og telle. Hva er det som kommer etter 10, dere? 9, ja. Det er bra. Er alle sammen klare? Da begynner vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Hurra! Da er jula i gang i julebyen Kristiansand. Og vi gleder oss nå. Gulle, er du fornøyd med tenninga? Ja. Tusen takk for det. Nå skal barna fra Lund musikalgruppe, Lund kirkes musikalgruppe, komme opp på scenen. Nå er det jul for alle pengene. Vi er utrolig glad for å gå fra mørketid til hyggelig førjulstid i byen. Så da må etterpå ta dere en tur rundt i byens gader og se hvor fint dere er pyntet. Og der er jo også selvfølgelig masse hyggelig julegavehandel å komme i gang med. Og hvis dere er ledige på lørdag, da skal vi ha jul på Fiskebryggen. Og vi har vært så heldige at vi har fått nissen til å ta en tur. Og han har en pause fra julegavelaget. Han kommer på Fiskebryggen på lørdag.